Tusen takk for oppmerksomheten. Tusen takk for innsatsen. Tusen takk for meg. Takk til deg, seremonimester. Men som president i Bergen-Vestfold-forening så kan jeg ikke la en sånn anledning så at dette går ifra meg. Så jeg har jo selvfølgelig på utmerkelse å komme selv. For det første så har vi jo en sang, men den kommer til å ta til slutt, men hvis du, dere vet hva du bare sang, Toril. Ikke bare sendt, men bare sender bort det her. Selvfølgelig. Takk, takk. Jeg har to utmerkelser jeg skal komme med i dag. Først vil jeg begynne med hvem som er en vicepresident, Magnus Ølrud-Bernhus, så velger jeg å snakke videre. Uttalingsprisen går til, jeg har en liten tekst der som forklaring, som begrunnelse for utdeling av uttalingsprisen til Bergen Østerforening. Og den lyder som følger. Skal dere finne den her? Hører alle meg som snakker høyere, selvfølgelig. BNF-prisen! Der leses, altså, tildeles for ønsidig virke i Bergen Nachspielforening til samfunnets beste, i sin alminnelighet de studentersamfunnets medlemmer, som i BNF har gitt til beste kvalifiserte meningsløsheter og eminent sludder. For sammen å finne akademi og ølseum. Hurra! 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 Velkommen som får prisen, har ikke bare på ett nachspiel, men opp til flere nachspiel. Viser seg å holde ut usedvanlig lenge, og drikke usedvanlige mengder med alkohol. Og ikke minst bidra til veldig...